To personer er pågrepet og mistenkt for drap på to barn i Sverige. Politiet fikk melding om en hendelse i en bolig og rykket ut til adressen tirsdag kveld. Men onsdag morgen skriver svenske medier at to personer er pågrepet og mistenkt for drap på to barn. De mistenkte er familiemedlemmer, en kvinne og en mann, sier Stockholm-politiet. Og barna ble funnet livløse på stedet, skriver Expressen.